Så er vi nå kommet til det største. Ja, vi må ikke si det største, for det er begge de to ting. Både langfredag og påskedag må sies for de største og viktigste dagene i hele vår historie. Når det gjelder påskedag, så har jeg tatt med to kjente vers fra Grundtvig sin påskedagssalme. Jeg tenkte jeg skulle lese dem før vi går inn i tekstene, og der synger Grundtvig følgende. Påske morgen slukker sorgen til evig tid. Den har oss givet lys og livet i dagning bli. Påskemorgen slukker sorgen til evig tid. Og så føyer Grundtvig til, redningsmannen er oppstanden i morgengry. Helvete vredes, men himmelen gledes med lovsang ny. Redningsmannen er oppstanden i morgen gry. Og Paulus skriver 1. Korinterbrev 15, men har ikke Kristus stått opp, da har det ei unyttig tru, og da er det ennå i syndenlykker. Men nå er Kristus stått opp fra de døde, og har vært det første grøa av de som er sovnet inn. Jeg vet ikke om jeg har tid til å ta med en sånn liten hverdagsopplevelse før vi leser tekstene. Jeg vet ikke om noen av dere husker, ja, dere husker navnet Sverstad, for dette jeg forteller nå var onkel til Valjer som var statsråd. Han var også på Nærland, rektor der en stund, og han var rektor på en barneskole, bort til en skole for gutter som hadde det vanskelig på Østlandet. Og poenget er at de hadde besøk av presten. Og så spurte presten, er det noen av dere som vet hva til Jesus levde? Så er det en gutt som rettet opp neven, og så sa han, du er prest, og vet ikke at Jesus lever i dag. Og det er poenget for denne timen. Vi må for all del ikke glemme. Og vi har så mange vittner, der er vel få mennesker i hele tatt, som har hatt så mange vittner som hadde Jesus. Vi skal komme tilbake til det. Ikke mindre enn 10 ganger er det nevnt i evangeliene at Jesus viste seg etter oppstandelsen. Og så er vi i gang med tekstene, og vi begynner da å lese det som skjedde da Jesus sto opp ifra de døde. Da sabbatten var til ende, kjøpte Maria Magdalena og Maria mor til Jakob og Salome angende oljer for å gå og salve han. Dette var altså lørdag, etter klokka 18, etter sabbatten var slutt. Og det er litt, kanskje en bagatell, men det står blant annet i en salme som er kommet i norsk salmbok, og som er feil, for det står at tre kvinner kom til graven, men det er ikke rett. Det var tre kvinner som denne lørdagskvelden kjøpte salvene, men det var bare to som kom til graven, og det skal vi lese om nå. Det var Maria Magdalena og Maria mor til Jakob. Tidlig den første dagen i veka kom de til graven da sola rann. Og det må ha vært mellom klokka 5 og 6 tydelig på første påskedags morgen. Og det var, ifølge Matteus, sier det rett ut, det var de to kvinnene, Maria Magdalena og den andre Maria, som jeg alt nevnte litt om i forrige time, som sto ved Jesu kors og var mor til da Jakob den yngre. De sa til hverandre, «Hvem skal rulle steinen bort fra graveåpningen for oss?» Så langt vi kan lese oss til, så var det 3 grunner til at kvinnene stilte dette spørsmålet. For det første, så var steinen så stor og tung at det vanskelig med menneskelig makt kunne makte å rulle steinen til sides. Det var det ene. Det andre var at han var forseglet med Pilatus sitt stempel, og det var dødsstraff for de som ville røre en slik grav som var forseglet av landshøvdingen. Og for det tredje så var det soldater, minst 4 stykk, som lå og heldt vakt. Og da skriver Matteus at vaktene skalv av redsel og ble liggende som døde, leser vi i Matteus evangeliet. Men det som skjedde,
Da de så opp, fikk de se at steinen var rullet bort, for han var svært stor. Og kanskje vi kan ha en liten parentes opp på det. Det er mange steiner, om du vil, som vi kan møte i livet, der det kan se vanskelig og umulig ut. Og da synger vi så fint i en av Blikk sine salmer, er det vel? Se opp med von til den velsignede Guds ånd. Da de så opp, fikk de se at steinen var rullet bort. Vi leser i Matteus evangeliet at det kom et jordskjelv, og en engel rullet steinen bort, og så står det så fint, han setter seg på steinen. Det er et uttrykk for at han har makt. Han rullet steinen bort og setter seg på steinen. Da de kom inn i graven, så de en ung mann sitte der på høyre siden. Han var kledd i en hvit langkjortel, og det ble forferdet. Der skriver Lukas, det var to det engler det snakket om, og de kan være synlige, og de kan være usynlige. Det står så fint i en av våre bedehussanger, «Jeg går blant engler hvor jeg går», og vi må nok rekne med at som oftest er de usynlige, men også i dag kan mennesker oppleve at engler viser seg. Og engelen som er omtalt her i Markus, han sier, «Vær ikke redde». Det er et av de sterke trøstens ord som vi møter gang etter gang i det Nye Testamentet. Jeg kan ikke så mye gresk, men jeg vet hva det heter på gresk. «Me for beiste» heter det. Det er en helsing til alle oss som hører Jesus til. Vi har ikke grunn til å være redde. Vær ikke redde. Det leter etter Jesus fra Nazaret. Han ble korsfest. Han er oppstanden. Han er ikke her. Se, her er staden der de la han. Men gå og si til læresveinene hans og til Peter. Han går førdykt til Galilea. Der skal det se han som han sa dykk. Her er to små ting kanskje, men det er litt viktig at vi kanskje også tar med de små ting. For det første så fikk Peter helsing ifra Jesus eller gjennom englene her. Og tenk dere Peter den dagen når de kom med bud. Jeg kan tenke meg at Peter ville ha sagt noe som så, dette gjelder ikke meg. Jeg som har fornektet, jeg har bannet på at jeg ikke kjenner Jesus. Og så har Jesus slik omtanke for Peter, og for andre som kan ha falt, at han sender helsing. Si til læresvennene og til Peter, han går i førevegen for dukk til Galilea. Har dere lurt på hva de nevnte Galilea? Vi vet jo, vi skal snart summere opp de gangene han viste seg. Men jeg tror kanskje det er en påminning om apostlene, var vel alle ifra Galilea. Og kanskje er dette en påminning om, hvor vil Jesus møte oss? Han vil møte oss der vi bor, der vi har vår heim, der vi lever. Og derfor sa engelen, dere skal gå til Galilea, dere skal møte han der dere lever. Og det er viktig at vi får møte Jesus i dag, der vi bor og der vi lever. Da det gikk ut at, skunda de seg bort fra grava, skjelvende av angst åtte, og de sa det ikke til noen, for de var redde. Så skriver Johannes at de kom til Peter og Johannes, og de trodde ikke det kvinnene sa. Men det positive er at likevel så gikk de eller sprang de, om du vil, til grava. Vi leser om det i Johannes evangeliet. Så skal vi lese litt videre om hvem Jesus møtte, både kanskje jeg skulle ta og lese det først, og så kan vi prøve å si litt mer om dette på. Så langt vi kan lese oss til, så åpenbarer Jesus seg minst 10 ganger etter oppstandelsen. Den første som møtte Jesus ifølge Johannes evangeliet, det var Maria Magdalena. Hun hadde møtt Jesus mens han enda var i Galilea, og der står at Jesus hadde drevet ut hvor mange vonde ånder var det, utover henne hun hadde vært besatt av vonde ånder, og ble, så langt man kan lese oss til, den ledende av kvinnene i den nye menigheten i Jerusalem. Så Maria Magdalena står i en spesiell situasjon, og dere husker hva som skjedde da hun møtte Jesus utenfor graver. Men så leser vi også at på veien ifra graver, da var den andre Maria også med. Jeg har sagt litt om henne før i kveld, jeg skal gjenta det. Det var altså huset var gift med Klopas, og som vi rekner med da er Jesus sin tante.
på fars, altså på Josef, sin side. Så møtte Jesus Peter. Det må ha vært veldig spesielt, for det står bare en plass, det står i 1. Korinterbrev, og det må ha vært veldig spesielt for Peter å få møte Jesus trolig en gang i løpet av ettermiddagen, første påskedag. Og så vil jeg si litt, jeg håper jeg har tid til det, om Emmaus-vandrerne, for det er ting som kanskje er sjelden og aldri er forkynt, men som er nok så trygge for er rett. I de fleste sammenhenger så ser vi for oss og hører at det var to menn som gikk fra Jerusalem til Emmaus. Det var det nok ikke. Det var nemlig et ektepar, og de inviterte Jesus til heimen sin. Det er lite som taler for at det var to menn. Det var mann og kona. Og kona var, så langt vi kan lese oss til, denne andre Maria som jeg nå har fortalt om. For han sier, Klopas tok ordet, og han talte, og hun kom ikke til om du vil, men han sier at noen av kvinnene våre har sett eller vært ved gravet, og sett at gravet er tom, sier han. Så sannsynligvis er det denne andre Maria som var gift med Klopas, som vi møter igjen i denne sammenhengen, og de to var på veien hjem til heimen sin, den lå ca. 11 kilometer, tror jeg det, fra Jerusalem, og de gikk da og talte sammen om det som hadde skjedd, og Jesus møtte de. Og så vet dere at vi også møter Jesus igjen med sine søndagen etterpå, søndag etter påske, da var Thomas der. Og sannsynligvis har Jesus også møtt sin bror, jordiske bror om du vil, eldste sønn til Josef og Marie Jakob, som jeg nevnte tidligere, for han hadde også et møte med Jesus, står det i 1. Korinterbrev. Og så drog de til Galilea, og der møtte han de sju ved Genesaretsjøen, som dere sikkert husker igjen, og så møtte han da de mange på fjellet da han gav misjonsbefalingen, og antagelig er det de som Paulus sikta til når han skriver at en gang viste han seg for minst 500. De har antagelig vært så mange. Og jeg vet ikke om dere vet hvor langt det er å gå. Det er 10 mil fra Genesaretsjøen og ned til Dødehavet, og så er det vel ca. 1,5 mil opp til Jerusalem, så det har vært 11-12 mil, eller i alle fall mer enn 10 mil å gå. Og her gikk de tilbake til Galilea, og de ventet også tilbake til Jerusalem, og 40 dager etter påskedag, da vi kom frem til ca. 18. mai, da var det Jesus møtte det igjen på fjellet, og da han ble tatt opp til himmelen ved Jesu himmelfart. Vi skal lese videre det som nå er sagt her i evangeliene, og jeg var vel kommet så langt, at han, de gikk av sted og fortalte det til de som hadde vært sammen med han, som nå sørgde og gret, og de fikk høre at han levde, og at hun hadde sett ham, trodde de ikke så langt var vi kommende, og så sprang jo Peter og Johannes til graven, og fikk jo selv se den tomme grav. Og så skriver Markus, deretter synte han seg i en annen skapning, for to av dem, medan de gikk på vegen og skulle ut på landet. Det var de jeg alt har nevnt, Emmaus vandrerne. De også kom og fortalte til de andre, men heller ikke de trodde de. Og til slutt leser vi da videre. Til sist åpenbar han seg for de 11 selv, medan de sa til bords, det var altså søndag etter påske. Han refsa de for vantrua deres, og for at de harde hjertet deres, av det de ikke hadde trodd, de som hadde sett han etter han hadde stått opp fra de døde. Så skal vi høre slutten av Markus evangeliet, der vi får misjonsbefalingen, og vi skal kommentere det litt før vi avslutter denne kvelden. Og han sa til deg, gå ut i all vera og forkynn evangeliet for all skapningen. Der har vi jo Matteus-teksten, som er litt mer detaljert, og der har vi det vi kaller for misjonsbefalingen. Og jeg vil gjerne ta med, for det tror jeg er litt viktig, og det hender du ser ting som du ikke har sett før. Og når Jesus sier, jeg har fått all makt i himmel og på jord, gå derfor ut. Vi må ikke glemme at de som Jesus sendte ut, de var avhengig av han som har all makt,
og han sender de ut med løfte om at han er med sine. Og så har jeg også notert meg, og det kan være viktig kanskje å minne om, at misjonsbefalingen er todelt. Dere skal gjøre det til læresveiner ved at dere døyper dem til Herren Jesu Kristi navn. Og det er selvsagt nummer en i alt misjonsarbeid, å forkynne evangeliet til frelse. Men det hender de sier, kanskje til meg og andre, det er bare gamle folk på bedehuset. Ja, det er rett, men jammen trenger alle, for Jesus har mer. Vi skulle lære å holde alt det han har befalt. Å bli et kristen er ifølge Bibelen ikke et mål, men det å komme inn på veien som fører til målet. Og på den vandringen trenger vi hele veien å være i lære hos Jesus. Og det var den andre delen av misjonsbefalingen. Og så er det løftet om at han er med alle dager. Og den som tror og vært døpt skal være frelst, og det hører i vers 16, og den som ikke tror skal være fordømt. Vi skal ikke si mer om dåpen i denne sammenheng, men vi kan jo si at dette er et av de ord som mange bruker da, som tror at det er rett å vente med dåp til en har tatt imot og tror. Men det er jo en del ulike syn på dette, jeg tror ikke vi skal bruke mer tid på det. Men så kommer det videre. Disse teikene skal følge de som tror. I mitt navn skal de drive ut vonde ånder, de skal tale med tunger. De skal ta ormer i hendene, og om de drikker drepende gift skal de ikke skade dem. På syke skal de legge hendene, og de skal være friske. Det har slått meg litt at vi kanskje er litt for redde for å snakke om gode gjerninger. For gode gjerninger frelser ingen. Men samtidig må vi ikke falle den grøft at vi ikke taler om dette som Jesus har kallet oss til. Han har kallet oss til gode gjerninger. Og det står i Johannes oppenbaring, du viste jo innledningsvis til Johannes oppenbaring, der står at på dommens dag så blir gjerningernes bøker blir åpnet. Og det var Jesus si mening og vilje med oss alle, at vi skulle etter vi har tatt imot han, gå omkring som det står i sangen, i Jesu navn, og hjelpe, trøste, stille savn, og vise medunk og tørre tårer, og lege alt hva hjertet sårer. Og her møter vi også i Markus-teksten en påminning om at vi skal gjøre gjerninger som han har lagt ferdige, og de kan være ulike og mange som vi også her har lest om. Og etter at Herren Jesus hadde talt dette, ble han teken opp til himmelen. Det skjedde jo da den dagen som er feiret ennå, torsdag, Kristi himmelsdag. Det var 40 dager, og så 10 dager etterpå, så får vi da pinsedagen. Og de gikk ut og fortalte alle steder, og Herren var med og stadfestet ordet med de teikene som fulgte med. Jeg har notert meg som en avslutning på det som jeg tror er viktig for alle og alt misjonsarbeid. Jeg har samlet det i 4 punkt, det som vi gjerne kan runde av med i denne bibelserien ifra Markus evangeliet. Det første som vi aldri må glemme, det er at Jesus vil at alle mennesker skal bli frelst. Og det står i Johannes 1,12 at alle som tok imot han, gav han rett til å bli Guds barn. Jesus vil frelse, og hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Og jeg hadde i opplevelsen, kanskje jeg kan ta den med, jeg fikk etter jeg hadde vært lærer på Solborg et kall til å gå inn som kretssekretær i NMS, og da hadde min forgjenger skrevet en lapp og lagt på skrivepulten, og han lå sånn, han hadde lagt den med det skrevne ned, og når jeg første gang kom inn på kontoret og snudde lappen, så stod der 1. Johannes 2,2 stod der. Og der står det, han er en soning for syndene våre, og ikke bare for våre, men for alle i hele verden. Og det budskapet også til oss, vi har fått et oppdrag, for Jesus vil frelse, og han vil at alle skal bli frelste. Og så sier Jesus videre litt om frelsens vei og frelsens orden, er noen som har sagt, og vi må aldri glemme at det er bare en vei til frelse.
Og Jesus sier seg om seg selv at han er veien og sanning av livet. Ingen kommer til Faderen uten ved han. Og ikke minst i den tid vi nå lever, der åndskampen er sterk, og de vil ta ifra oss både det ene og det andre av det som står i vår Bibel og som er sentralt. Og da må vi for all del ikke glemme dette. Der er ikke frelse i noe annet. Der er ikke gitt noe annet navn under himmelen man kan bli frelste ved, og det må vi aldri glemme. Skal jeg ta med en liten parentes igjen? Jeg tror jeg har tid til det. Dere husker alle Jon Olav Larsen, navnet i alle fall. Og jeg har lest eller hørt at han sto i vekkelsen nede i Søgne, og da var det en prost, jeg lurer på om han hette Gautestad, som var med Jon Olav. Og så kom de fram, og de la seg på knær langs alterringen, og mange sleit, de gråt og hadde det vanskelig. Og så forteller Jon Olav, jeg tror jeg har hørt det fra hans egen munn, at da gikk gamle prosten rundt, og så bødde han seg ned over de som lå ved alterringen, og så sa han følgende: prøv å si navnet Jesus. Det er ikke frels i noen annen. Det er ikke noe annet navn mennesker blir frelst med. Det er også, tror jeg, viktig å minne om i vår vanskelige tid. Og så for det tredje, det var et vilkår som vi kanskje sjelden snakker om. Når Jesus hadde sonet verdens synd, han hadde stått opp fra de døde, så må vel tro at han sa: nå må dere gå ut. Men hva sa han? Nei, sa han. Dere skal ikke gå ut, for dere må vente til dere er utrustet med nådegaver. Dere må holde dere byen til dere blir fulgte med kraft ifra det høye. Og det tror jeg også vi trenger å bli minnet om. Vi trenger redskaper med nådegaver, med åndsutrustning, for at evangeliet skal bære frukt. Og det tredje, eller det, jo, det ble vel det tredje, men vi må heller ikke glemme at jeg alt har tangert, at Jesus, han har all makt i himmel og på jord, og i vår vanskelige tid så er det kanskje mer enn noen gang viktig at vi blir minnet om det, at vi har den sterkeste på vår side, og det er en seier som ligger framfor. Så takker vi for følge, og vi skal synge en av de påskesalmene som jeg er mest glad i, og jeg har kanskje tid til å fortelle det jeg kan lese meg til om bakgrunnen for denne salmen og salige stund uten like. Det var en journalist inne i Oslo som heter Johan Halmrast. Han var handikappet, hadde pukkelrygg, og han hadde vannskapte hender, har jeg lest, og han var så fattig at han hadde ikke råd til å ha varme på hybelen som han bodde i. Og så fikk han den sykdommen som sikkert mange leier på den tid. Han fikk tuberkulose, og han døde der oppe på denne hybelen. Så ble det fortalt at de fant en del papir etter han. Og jeg husker fra min barndom, da var det tuberkulose, og det var, de røykte ut, og de brant kanskje ting, for de var redde smitte. Og når de fant papiren etter Johan Halmrast, så ville de brenne dem. Men så datt det ned en papirlapp, og vet dere hva det stod på den? Der sto Maria Magdalenas jubel, og det er den vi skal synge nå. Maria Magdalenas jubel stod der som overskrift, og salige stund uten like. Og så er det blitt en av våre aller kjæreste påske, eller påskedagssalmer, og vi skal takke for samværet med å synge den, som vi får på veggen nå. Men kanskje vi framfor alt, Jesus, skal takke deg for at du gikk den tunge veien, og at du stod opp og levde i dag, og har lovet å være med oss alle dager. Velsign oss i Jesu navn. Amen.